Jeg må gjøre et innslag atter om oppatergifto. Tog at folk vet ikke. Folk avlyse. Folk bundet i tradisjon. Folk gonger under prest. Og det som vi nå øyne for lærer her. Men det har vi ikke anes for hvert finst hver og kvøy og hvert og kosso. Det har vi ikke hukset ut av noen. Og ta i man snakka vi folk og forklare dem det her og akkurat her, så blir det rei i ansikt noen. Kjolt menn som sitter som eldster i misjonshusen og øren, menn som tala og skulle øydes for å være listner menn i Bibelen tar blir bare reier. Tar tål ikke høyre sannløkken, tar av ankan til hårstan, og tar vil ikke høyre han fra mer. Lett det så færa, men sannløkken allukkavel. Og sætjene tann at I hev igjen. Tann fotla sannløkken. Og tar tål ikke høyre han fra mer. Men nu slipper du høyre han fra mer, òsne. Det finnes trudjar grunder for oppatur gifto. Trudjar rattvusgjerligar grunder. Tann fyrsta sjálvandi deie. Romsjei 8-2. Vet at det ikke brøver, tog et tale til torra som kjenner launa. Hvordan i laun hever herradom I ivrønnemanne så langt som han lever. Tog at kvinnan som hever en ektamann bunden vid laune til ektamannssøyn, så langt som han lever. Men om ektamauren veres det deier, hun lost fra lau ektamannssøyns. Hun bunden vid laune til ektamannssøyn, og hans kona, vid laune så langt som han lever, men tar han døyr, så leis. I mauden deier så du fru til å gifte deg opp at det gala. Og to mavor, konan til en deg, så kan du få deg en æra. Grund nummer 2, til Matteus 9:9. Og tann grunden øyde silløyse. La meg forklare deg hva silløyse Hår brått av tjonabandet. Vi kommer til tjonabanden, så det hår. Tog øyde til ikke at de driver hår hvis de avgift. Nå så det i silløyse. Silløyse. Ta øyde enskund adultery til hår og fornication til silløyse. Ja. Matteus 9:9. Og jeg sier til ikon hver som helst du skal køyre borstur kone syna, køyre henne borstur til at skilja seg fra henne, eller køyre henne fra der til vorst. Jeg skilja til fra henne. Hver som helst du skal køyre borstur kone syna, undan tidsi ta vere fire silløyse. Fire silløyse, vegna silløyse. Det sånn til henne silløyse. Det ikke tutt silløyse. Nå du køyre henne borstur til henne silleis. Undan tid ta vere fire silløyse, og skal giftast vi en ærare, fremur hårdom. Han som skiljer seg fra konesøyne og gifter seg ved en ærare, han fremur hårdom. Men undan tid ta vere fire silløyse. Her et undantak og jas nær. Og til silløyse. Det vil si at hever du en kone, eller at du en kone som er en mann, og du mætje silleisur. Det vil si at han avtryggvur. Han heldur ikke tjonabandet. Han heldur seg ikke til tøyn, han avtryggvur, eller hon avtryggv. Så, så han eller hon for øyne eller sambunden til tann som hon eller han. For sånt vi. Og det du ikke nødt til å leve vi. At din kone hever ærer enn til. Og at du bare øyne av fløyre.
Men jeg vil si at jeg lukkavel hendte det øyne for, eller at du var så er du av fyrtjeva, til øyre at vise kristnan kærløyga og tål. Men er det nekka som bare er alle tøyna? Attvendande, og ta drepe det, og du vil slippe opp seg ut, og du huksar om, kan det det? Ja, så kanst du det. Hvis det er sannløygen at hun mætje er eutryggvor, så kanst du det. Og du kan skifta det opp atur, og du er ikke skildir ui nøkron. Du fremmer ikke hårdom. Hver som helst skal køyra burstu konu sina, undan tid om det er for siløyse. Det skal legge mest til. Og skal giftast vi en gjerrare fremmer hårdom. Det vil si at undan tid om det er for siløyse, det er midten i uhase reglene. Og reglan er hver som helst skal køyra burstu konu sina, og giftast vi en gjerrare fremmer hårdom. Men her er 8 undantek, og det er siløyse. Så til grunn nummer 2. Så finns det en tredje grunn. Hon er i 4 Korint kapittel 6. Og det er frarøyming. Frarøyming. Og her er det såløsner at røymer tog mætje fra ter. Men ongan annan færsær. Så er det tid 8. Tid er faktisk 8 til annar av det kom færsær enn annan. Tog er det såløsner at vil du være rattvisur og i der sjálvun, eller vil du gjøre ratt, liva rattvist, og standa ratt i for god, ikke sinte mot i hånden, hvis du tunna sinter er mot gode. Hvis du ikke vil sinte mot gode, etla være sikker i hår i møte tunna mekka, så skal du boja at etter at han til mekka kommer attur, du skal gjøre alt til tess, at forøyning, eller samøyning skal kunne finne seg sted. Tog at det stender her i 4 Korint 6, 12 og 11. Og ta mun gift og bjau i tau ikkje men Herren, let ikkje ekta konuna fære av sted fra ekta mannen søgnum. Tu kona, Herren sier at du skal ikkje fære sted fra ekta mannen søgnum. Men så stender det i vers 11, men og hon fære av sted, hon fære av sted, let henne være verande avgift. Hvis du fære av sted fra din mann til årskanskje, så skal du gjøre seg vel å være avgift. Hvis du vil være rattvis og liva ratt, og ikke synde mot herren, og ikke være sek i hårdømme. Etla være endursøvna til ektamanns søns. Etla være endursøvna. Først så skal du være ansomøtel, etla være atter til manntøyn. Men hvis du fær fra honom, og det genga 2 år, og så fær han seg en æra, så kan du ikke fær atter til han. Og hever han finnes seg en æra, ja, så er det kona hans æra, ikke to. Sjalt om det ikke er gift, liva det saman og sova saman, så er han tidsar en æra kona. Så skal han bare gifta seg ved henne. Men tror det ikke langt kona hans æra, bare til at titta var okkur papur vi en stemple fra okkur bispia. Det er ikke tjonabandet. Og papur er ikke tjonabandet. Tjonabandet vil bundet vid til kinslige aktene, og det vil lost vid til kinslige aktene. Tøy er siløys i hår så alvorligt. Tøy at skriva stendur, og i 4 Korint 6:16, kvært, vita dit ikkje at han som er sambunden til øyna skøtjo er 8 likam, og i tøy bor 8 likam vi henne. Han som fer vi en skøtjo, og sång vi henne. Han vil for øyna vi henne, han vil være 8 til den kinslige akten. Den kinslige akten,
Tog stendet det i Bibelen at Adam kjente Evo. Og Maria var vår vid baden av halka andan og Aren Josef er kjent henne. Ja. Josef er ikke tidgjerne som sånne kone, og malbruket er at han er ikke kjent henne. Men det er ikke her vi sagt at farstudørende kone, så er det nok bare til at tid færre sangsamman, så er det tjon. Det er ikke så. Sannhøyden tann at øyre være så, og ta vita vi til det øyneste rette, til det at vi være gift, og så må nottene være det øyt og tjona sånne. Det er så løsne det er. Tog heldte man tjona band. Og inntil ta så er man trolov over. Og så Josef og Maria var, og det var trolov av. Og det var det som regel i 8 år. Ja. Hegg. 4 Korintier er det her at du er lostur, du lostur, så synda du ikke du gifter deg atter. Og hatta djevur ta trio grunderna til å gifta seg oppadur. Bibelen er Dal og Victor sier, du leisur, så søktar ikke konu. Men King James og det gamla danska sier, art thou loosed? Og det gamla danska, du løst? Og du lostur, så er onkel lost til. Så du våren lostur, det vil si at tjonabandi er som et band. Du våren lostur, så er du en tjonafella i lost seg fra til, eller lost til, giv det leisan. Som regel og i møte til vilja, men det er det som er hent. Det er 4 Korintier 26 og 28. Så altså 4 Korintier byrjar vi at omtala, altså kapitlen atler omtala tjonabandet. Nå vi vujande tinken om hver tid skriva til moin, det er godt for en mann ikke å nemme en kvinne, han byrjar så løs. Men så fyrir han fra vers du varst, ja, han tåsar synder om at her om hva som han er kattlaver, at man skal være verand ut i kattle som han er ui, og så gjør. Han tåsar om andre ting, men så i vers 26 og 28, eller 26, 26, 28, kjer man innatter av tjonabandet, og her sier han så at du, i vers 22, du bunden at ekta kono, søk ikke at være lostur. Du bunden at ekta kono, du giftur, søk ikke at være lostur. Lett det være det. Du bunden til ekta kono, halt det til tøyne ekta kono. Amen. Du lostur fra ekta kono, søk ikke ekta kono. Det er Paulus her da. Du lostur, ikke leisur. Så du Bibelen er Dal og Victor sier, du leisur fra ekta kono, søk ikke ekta kono. Det er akkurat som det at folk som ikke er gift, slett ikke skulle gifta seg. Og det er ikke ronga mening. Det setter fram til at Guds år er imot til at folk overhøver gifte seg. Det er det overhøver ikke. Og til Paulus heldur ikke. Når han sier lostur, du lostur fra ekta kono, søk ikke ekta kono. Du lostur, du vore skiltur fra, du leisgiven ur tjonabandet, tun tjonafella i forfratar, tun ekta kona forfratar, søk ikke ekta kono. Han rev der til så at liva stekur, du fraskiltur, tog at til en så trobelstøva. Til en trobelstøva, det er det. Men så sier han i vers 28, men og om du gifter til, du hever ikke synda. Gifter du det, etter at du er fraskiltur, så hever du ikke synda.
Men hatta skal koplast saman vi Matteus 9:9, som sier til at det siløyse, det egentlig brott og tjona, det siløyse som bryter tjonabandet. Det det som klipper tvei sunter. Sjåvande, det kan samordnast vi fyrirgjeving og sort, men det til at ein fra tjonafellet og vi en øron som bare løser det, og som bindet han til en annan. Det det. Men det stendet her altså, om du gifter det etter at du løster, så har du ikke synda. Men som sier at det skal kopplas saman vi, Matteus 9:9, og at det skal kopplas saman vi vers 11, at han som fer, han skal være verande avgifter, etla være samøynar vi tjonafellet som han får fra. Men så må han tjonafellet være leisur af fer atter til. Du hever han finnes en annan, ja, så skal du ikke fer atter. Det kanst du ikke. Så at hvis han som tur runtifra hever finnes en annan, ja, så du sjåvande velkommen å være leisur, eller leis, eller at du først en annan. Ta du fruer til ta. Men ja. Så det at det her at det den kinslige akten som bryter det. Ja. Det det.